Missing someone, love with all your heart. Hei og god mandag! Nå er det mandag 14. Er det ikke det? 17. Jeg har nettopp... Vaksinert meg! Oi, den skal jeg ta vare på. Neimen, den skal jeg ta vare på litt til. Nå har jeg 3 doser med Pfizer. Nå er det 3,5, og jeg vet ikke hvordan det funker. Jeg har bare hentet 2 pakker jeg har kjøpet selv. Nå starter med Lyko. Besitt litt ting jeg trenger og sånn. Så første jeg besitter var tørrshampoo. Kerastase. Jeg vet ikke hvordan man sier det. Sånn. For jeg hørte at Batiste sine tørrshampooer, det er jo min favoritt. Men jeg hørte at de ødelegger håret, så... Så vi ser da. Så bestilte jeg en lifter gloss fra Maybelline i den lyseste, nei, nest lyseste fargen. Ice. Jeg elsker de lipglossene her, og jeg trengte en som var lys, liksom, litt sånn clear, liksom. Elsker disse lipglossene, og så smaker de cupcake. Så bestilte jeg en ny av concealeren min, som er i custard. Perfekte fargen. Til meg for under øynene og sånt. Nå ser den ut som at den er for mørk, men når jeg bruker foundation, så er den her perfekt. For jeg liker ikke at det lysner sykt mye opp, men jeg liker ikke at det er for mørkt heller, så den er perfekt. For meg som bruker Narcin Foundation i Barcelona, så har jeg bestilt en sånn her børste. Det er egentlig en sånn tuperingsbørste, tror jeg det heter, fra Babyliss. Bross eller krepper. Ja, en sånn tuperingsbørste, tror jeg det kalles. Men jeg tenkte at den ville vært fin å lage sånn stram hestehale med. Liksom bruke den her til å liksom legge håret. Oi, fytti rakkeren, det ble mykt. Det ble helt flatt også. Oi. Ja, så jeg tenkte den til å lage stramme hestehaler og sånn. Så det var det jeg kjøpte fra Tights. Nei, fra Lyko. Og så bestilte jeg meg 3 ting fra Tights, tror jeg. Det bestilt alt er fra Bumpro. Nei, en er fra Levity. Første her. Det første her er et til par av disse tightsene her som jeg elsker i en sånn lysegrå farge. Hva heter den tightsen her? Beam tights i light gray. Dette er, jeg har den her i mørkegrå også. Og den ser så ekstremt bra ut på rumpa og alt. Så yes, den bestilte jeg ikke small. Så en topp, tror jeg. Topp. Sports BH singlet ting, som er sånn beige. Jeg tror den her passer egentlig med den tights jeg har fra Bumpro. Den her bestilte jeg også i... Nei, kanskje jeg tok den i S, jeg vet ikke. Jeg tok den i S, ja. Og så, det er en sånn her singlet, sånn crop top fra Levity. I også S. Så det var det jeg bestilte. Og så, nå er klokka 13:30, så det jeg skal nå er egentlig det å dusje, fordi jeg trente i dag klokka 8 dro jeg til Milda etter jeg hadde trent. Spiste frokost med hun. Og så tok jeg vaksina. Ja, så nå skal jeg i hvert fall dusje, og så får vi se. I kveld skal jeg i hvert fall lage en skikkelig digg middag. Fordi denne videoen her er i samarbeid med HelloFresh. Så jeg har blitt tilsendt en matkasse for 4 dager. Så vi skal helt enkelt bare prøve ut den matkassa i kveld. Og jeg gleder meg sykt mye, fordi... Åh, jeg elsker når bare noen har planlagt middagen for meg. Det eneste jeg trenger å gjøre er å lage den. Yay! Jeg forklarer dere mer om det etterpå, så gleder dere til det. Ok, nå står jeg her og jobber ekstremt hardt med denne trøttheten, som både er fra vaksina og at jeg stod opp klokka 7 da, etter å ha hatt dårlige rutiner fordi jeg har vært syk. Dårlig og dårlig, jeg har våknet sånn 9-10. Mens jeg har vært syk, sovet veldig mye på dagen og sånt, som jeg hater. Men når man er syk og har feber, så må man det. Men nå er jeg frisk, og... Jeg tok jo vaksina i dag, og jeg våknet tidlig, så den trøttheten, den hittet man i. Jeg er seriøst kun sitte i sofaen i dag. Klokka er nå snart 16:30. Og jeg sitter i sofaen siden jeg snakket med dere sist. Uten at jeg dusjet og sånt. Men, vet du hva? Det er greit. Når man har tatt vaksina, så er det normalt å bli trøtt. Jeg kjenner at jeg begynner å bli støl i armen. Så jeg håper for Guds skyld at det er ikke så i morgen så jeg får trent overkropp. Fordi jeg var jo syk hele forrige uke. Så jeg fikk jo ikke trent, åpenbart, så jeg har gledet meg til en uke her så jeg kan komme tilbake igjen. Forresten, den børsten er god, altså, og tørrshampoen. Den tørrshampoen er kanskje en av de beste tørrshampoene jeg har brukt i hele mitt liv, tror jeg. Og den børsten fikk alt håret, jeg har ikke brukt noen hårspray uten tørrshampoen. Det fikk i hvert fall håret til å sitte sjukt slik. En annen anbefaling jeg har å komme med er den parfymen her fra Replika. Den heter Springtime in a Park. Jeg synes bare den er sykt frisk. Sånn, den er sånn... Jeg burde egentlig vente med å bruke den til våren. Fordi jeg føler at dette blir min vårparfyme. Men jeg fikk den til bursdagen min, nei, til jul av farmor og farfar. Valgte den ut selv for øvrig.
Tenk man. Jeg valgte jo ut alle produktene selv. Og det jeg da fikk av Farmor og Farfar, det var liksom Rituals duftpinner, Rituals lys i Wild Fig, som er, den lukter så godt. Og så den her, og en topp fra Big Book, tror jeg. Ja, i hvert fall den her. Ta screenshot av den. Den er sykt god, og det merket her har ekstremt gode parfymer. Hitt i rakkeren. Jeg kjenner flere av vennene mine som bruker de parfymene. Ikke akkurat den lukta der, men mange, og de lukter så godt. Jeg bare synes den lukter så friskt, så blomstrette, så vår. Og nå som vi sitter her, og det er møkkvær ute, og jula har vært, og man bare venter på å ta en hyttetur, og så kan våren komme, så er det veldig fint å få dufta av vår. Jeg kan vise en ting jeg kjøpte på Hey, som er en sykt stor anbefaling, fordi det er veldig mange som spør meg hele tiden sånn, ah, hvor er neonlysa dine fra og sånt? Nå så var jeg på Hey for en liten stund siden, og da kjøpte jeg den her. Jeg vet ikke om dere har sett det, men det er sånne staver. Det er jo et rør som bare lyser lilla, som det var det jeg kjøpte da. Så hvis jeg tar ut denne, og den veier ikke en dritt, så jeg måtte si til de i kassa, jeg var sånn, husker dere å putte lyset oppi, for den veier ikke noe. Jeg trodde den var tom, jeg. Hallo! Så, sånn ser den ut. Det er bare en sånn stikk fra Hey, og jeg var på Hey-butikken i Bogstadveien, hvertfall, og kjøpte den her. Jeg kjøpte det. Og så kjøpte jeg 4 sånne swirl-lys, holdt jeg på å si, på tilbud. Jeg vet ikke hvor mye de kostet per stykk, men det er i hvert fall tilbud der akkurat nå som jeg filmer det. Og en tannbørste. Så alt kom på 800 kroner, tror jeg. Og den får altså hele stua mi til å se lilla ut, fordi koselig, jeg elsker det, de gir meg en skikkelig sånn. Åh, men jeg er jo veldig glad i farger, jeg er ekstremt glad i sånne edgy, løkka ting. Jeg skulle jo bodd på Løkka, selv om jeg bor lowkey på Løkka, men da er jeg egentlig på andre siden av elva, men alle sier det er Løkka, jeg er sånn, det er ikke Løkka, men ok, vi kan si jeg bor på Løkka, men jeg gjør jo ikke det. Nei, elsker det, og jeg har fortsatt ikke fått noe taklys, holdt jeg på å si, som jeg må få kommet meg på IKEA for å kjøpe, for det må jeg uansett ha når jeg flytter ut herfra, for jeg sa at jeg skulle fikse det. Så jeg tenker bare en sånn billig ting fra IKEA, men problemet er det at det er 3 meter eller noe opp til taket, og jeg kommer jo ikke opp der, så jeg må jo få hjelp av en høye karer, kanskje kjæresten og Hanna kan hjelpe meg. Men det lyset er i hvert fall sykt fint når man har fors, når man bare chiller, og jeg elsker jo alt som har litt sånn Gen Z-greier, det er sikkert retro egentlig, men. Jeg har skrevet en bitteliten tekst om hva jeg har gjort i dag. Drinking my coffee to stay alive, og så skal jeg lage middag. Jeg gleder meg skikkelig til å teste ut HelloFresh, fordi jeg bare lurer seriøst på om det smaker, om jeg kommer til å like det. Fordi jeg spiste jo en rett hos Hanna for en stund siden, det var kjempegodt. Og det, bare, det virker så enkelt da, å liksom bare bestille det, få produktene rett hjem, du får akkurat nok til en rett med hvor mange personer du har selv bestemt. Og liksom, du trenger ikke å sitte igjen med masse grønnsaker til over som rotner i kjøleskapet ditt. Og den tanken elsker jeg, fordi mye vårløk jeg har hatt rotner i kjøleskapet. Man får ikke brukt mer enn 2 stykker om gangen. Helt, det gleder jeg meg til å teste, så nå skal jeg på do. Da har jeg tenkt å lage middag, og jeg har da 4 retter å velge mellom. I dag det er panert kylling, kremet, Proschiuolo-pasta, okay. Sørøst asiatisk svinekam, varm kikertsalat. Så det er sånn fint, for når du får disse posene i posten, så er det fargekoordinert. Og posene du skal, det er en pose til hver rett, ikke sant, du får. Og posen har samme farven. Jeg har lyst på noe kjøtt i dag, så jeg tror, så kanskje jeg bare skal lage panert kylling. Det ser sånn ut. Og så står oppskriften bak med bilder, som er veldig praktisk. Så før jeg skal fortelle dere noen ting, så skal jeg bare finne ut av hvilke ingredienser jeg trenger. Dette er jo altså ekstremt enkelt og gøy. Man får jo smakt veldig mye forskjellig, og jeg elsker mat. Jeg elsker å lage mat. Jeg har en rabattkode til dere, som gir det 30% på de 2 første leveringene, og 20% på 3. og 4. levering. Og den koden er CHEF. Amalie. Olle, jeg er en sjef. Og så må dere huske å trykke på linken i infoboksen, så kommer dere rett til nettsiden til HelloFresh. Så nå tenker jeg at vi egentlig bare skal begynne å lage denne maten. Jeg gleder meg. Jeg synes det her virker veldig spennende. Det er jo en type fritertstekt. Og alle disse oppskriftene er veldig sånn sunne og bra for kroppen. Og altså, det er ikke sånn at det er supersunt, at det liksom er bare sånn full diet
opplegg, det er det ikke. Men det er mat som er bra for kroppen, og det, we stand that. Først skal jeg sette ovnen på 220 grader. Jeg blir stresset av å lage mat, men det her, jeg føler at jeg kan få til det her. Jeg har ikke olivenolje, men jeg har kokosolje, og det må det bare bli. Ok, nå skal jeg liksom kutte potetene til pommes frites. Cirka en halv centimeter tynne. Så jeg burde gjøre sånn her da. Lage de sånn. Det er jo ikke dumt. Det er ikke så dumt som jeg ser ut som alltid. Helt amazing ut. Nå skal jeg smake en fries. Mm. Og kyllingen. Nam. Ny dag. Så spiser jeg kjapt en banan, drikker en espresso. Og skal rett opp og trene. Jeg glemte jo filmet på trening. Men jeg bare hentet en pakke på postkontoret. Det er denne. Den er svære flaske, jeg vet ikke om dere ser hvor svær den er. Den er like lang som overkroppen min. Fordi Hanna har en sånn her, så jeg bestilte den i en annen farge, men... Og jeg bestilte den bare på eBay. Målet er å drikke en sånn her om dagen. Så står det masse koselige ting her. Så den kjøpte jeg bare på Wish, eller eBay, mener jeg. Praktisk å ha med seg. Bare fyller den med masse isbiter og vann, og så drikker du på den her hele dagen. Jeg skal til Trondheim til helga. Eller til Grong, faktisk. Med pappa. Så da kommer jeg til å ha med den her. Stekka med isbiter og vann. Vi hadde beinøkt i dag. Det var veldig deilig, men jeg er så dårlig humør om dagen. Ok, så akkurat nå så sitter jeg og fryser. Det er ikke så kaldt her inne. Jeg tror det er 19 grader. Det blir ikke varmere her, uansett hvor mye jeg setter den varmeovnen på. Men jeg må bare vende meg til det, fordi det er skyhøye strømpriser. Og det er liksom sånn, jeg kan ikke kjøre full bastu her inne. Jeg har ikke akkurat lyst til å betale strømregning på flere tusen, det skal jeg ærlig innrømme. Men nå sitter jeg i hvert fall her, og jeg hadde tenkt å redigere på noen vlogs. Jeg har vært så utrolig sliten denne uka her. Det har skjedd litt ting på privaten, og bare sånn, det er bare litt rot opp i hodet mitt akkurat nå. Og det eneste jeg liksom får ordentlig til hver dag er å komme meg på trening for å starte dagen. Men jeg får en sånn skikkelig knekk når jeg er hjemme igjen. Nå er jo klokka 1:30 for meg. Jeg trente klokka 8. Så det er en god stund siden jeg trente nå. Men denne uka her så har jeg fått en sånn skikkelig knekk. Forrige uke var jeg jo syk hele uka. Denne uka her så tok jeg jo vaksina på mandag, så kan det hende at jeg bare er trøtt fordi jeg har fortsatt hovne lymfekjertler under armhulen her. Men jeg bare får en skikkelig sånn knekk, og jeg har aldri opplevd at jeg må på en måte komme meg gjennom en dag med masse koffein. Sånn har jeg aldri vært. Jeg har ikke liksom vært avhengig av koffein eller noe sånt. Men jeg føler at jeg har blitt det nå. Så nå skal jeg få prøve å redigere, men hvis du hører lite fra meg nå, så vet dere... Det er hvertfall at jeg går gjennom noen ting på privaten som tar mye energi. Og jeg har det veldig bra, men jeg bare... Det er bare sånn livet funker noen ganger. Det går opp og ned, og man kan ikke alltid bestemme hva som skjer når, og hva som skjer, eller i det hele tatt. Og bare sånn da. Så jeg skulle bare si det at... og det vet dere jo, og jeg føler ikke at jeg må forklare meg til dere hvis jeg trenger på en måte noen dager pause. Eller bare ta noen dager... med ro. Det føler jeg ikke at jeg må, for dere forstår uansett. Og dere er jo altså mine venner. Dere kjenner meg jo som at vi skulle vært bestevenner, liksom. Men jeg liker å si ifra. Så ja, nå skal jeg bare redigere. Hello! Nå er det faktisk en ny uke for meg, men jeg tenkte bare også, for jeg fikk jo aldri avsluttet den vloggen dere ser på nå. Men jeg kan bare si litt da, for at jeg var jo på roadtrip med
pappa og lillebroren min fra på lørdag til søndag. Sov på hotell oppe i Grung. Det var for å hente en bil. For ikke ulogen han sier bare, for det som han vil. Jeg hadde jo HelloFresh for uken. Og jeg var veldig fornøyd. Jeg hadde Linus, kompisen min, over. Og da spiste vi faktisk asiatisk svinekam denne. Han elsket den. Rebecca var på overnatting på fredag. Da spiste vi varm kikærtsalat. Den var så dritgod. Så nå har både jeg og vennene mine testet ut HelloFresh. Jeg har allerede fått min nye pakke med gode oppskrifter. Som jeg gleder meg til å bruke denne uka her på å spise. Det er... Altså, min hele vurdering av det, for jeg har jo aldri testet noen matboks. Jeg har jo aldri hatt noen sånn matleveringsgreier før i hele mitt liv. Min endelige dom er det at det er sykt smart. Jeg tror det koster 770 kroner for en boks, og da får man 4 retter for 2 personer til den prisen, er jeg ganske sikker på. Og jeg synes det er nok mat til meg, fordi jeg er jo ikke 2 personer, jeg er 1, så jeg sitter jo igjen med da rester til lunsj dagen etterpå, så det dekker jo hele uka og kanskje mer med bare 4 retter. Og jeg synes at de var veldig smakfulle. De ga meg mye energi, for det er proteiner og karbohydrater og alt man trenger i en rett. Veldig enkelt å lage, og det står så sinnssykt fint forklart bak her. Så jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd. Det smakte veldig godt den forrige uka, og nå gleder jeg meg til ny. Så jeg ville bare minne dere på rabattkoden min, Chef Amalie, for 30% rabatt på første og andre levering, og 20% på tredje og fjerde levering. Jeg ville bare si det, og hvis dere er interessert til å sjekke det ut, så har jeg link i infoboksen. Og så ses vi egentlig bare i min neste video. Hei!